Velkommen til Økonominyhetene. 9 av de 10 siste årene har det vært julerally i oljeprisen. Vi har med oss Torbjørn Kjus fra DNB. Han forteller om vi kan vente oss prisoppgang i år også. Det blir også teknisk analyse av Statoil, Aker Solutions og Cermaq. Men aller først så skal vi til Oslo Børs, Trygve. Og endelig så blir rentemøtet fra EU klart. Ja, altså vi hadde jo en nedgang på Oslo Børs i går, og så har det vært stort sett opp hele dagen. Litt forsiktig, ikke så veldig mye. Og det har vært sånn litt ned i Europa, usikkerhet om hva som skulle skje. Og akkurat nå så er vel Oslo Børs sånn pluss minus null, litt ned. Det var nemlig en liten oppgang i hele dag, inntil da det var rentemøte i den europeiske sentralbanken. Og etter det så skred det rett ned med en gang, og egentlig så var det den samme reaksjonen hele Europa hadde. At børsene som hadde vært litt ned på begynnelsen av dagen, de gikk litt mer ned. Altså hadde de vært på en halv prosent ned, så ble det plutselig 1% ned. Oslo Børs da har liksom falt og falt, men ikke mye virket. Det er ikke noe dramatisk, men falt hele tiden. Og det skyldes at da man fikk resultatet på rentemøtet, som for det første var det en rentesenkning da, på et kvart prosentpoeng, og det var ventet. Det mente 50 av 50, så det var ganske sikkert. Så sentralbankrenten der i Europa ligger da på 1%, men så har da hele Europa, for øvrig resten av verden kanskje, sittet og ventet på om da den nye sentralbanksjefen i ECB, om han hadde noen signaler som ville påvirke gjeldskrisen, og det er da man skal forhandle om i EU i dag og i morgen. Det som kom der var egentlig negativt, og mye mer negativt enn det jeg mener at børsen har gitt uttrykk for, eller reflektert. Fordi han ble spurt mange ganger, i tillegg til altså rentenedgangen, så ble han spurt mange ganger av journalistene på pressekonferansen etterpå, om ikke den europeiske sentralbanken skulle tilføre de landene som hadde problemer, likviditet eller midler som hjalp situasjonen. Og da sa han bare hele tiden hva jeg har sagt her mange ganger, så det er ikke noe sånn etterpåklokskap. At avtalen eller traktaten i EU hjemler ikke den slags type ting. Den europeiske sentralbanken har kun ett mål, det er å sørge for prisstabilitet, og det er pengepolitikken. Det er bare ett eneste mål de har, og det er ikke hjemlet i traktaten at da den banken kan på en måte hjelpe han kalte det å monetarisere hjelpen. Det kan man ikke gjøre. Nå er ikke det helt riktig, for de har jo derfor kjøpt statsobligasjoner, både greske og italienske. Men det kaller de altså ikke hjelp da. Det er kanskje en markedsoperasjon eller noe sånt nå. Men han sa at det kommer ikke på tale at vi går inn for å hjelpe landene ved å tilføre de penger, likviditet, for å hjelpe landene. Det kan han ikke gjøre. Og det sa han så mange ganger at han sa det så mange ganger, og jeg tenkte liksom, han sier det igjen. Man kan ikke da liksom violate treaty, og man kan ikke gjøre det. Det kan vi ikke gjøre. Så, og når de spurte om igjen, så sa han bare nei. Så egentlig så var det et ganske sånn tøft budskap, og han sier da også det at vi må nå avvente hva politikerne gjør i det toppmøtet som er i dag i morgen, og det er jo helt riktig. Dette er på en måte et politisk valg, men selv om politikerne skulle komme til at de får en tøffere styring på finanspolitikken, at noen land kan styre de andre, eller at man lager et nytt organ som skal styre eller passe på, så hjelper ikke det, for at den sentralbanken er helt uavhengig. Den opererer som den gamle tyske sentralbanken, som har passet på D-marken. Og det var ikke snakk om at ikke den sentralbanken skulle være uavhengig. Så egentlig så kan man tenke seg at børsene faller litt mer utover dagen, fordi at dette her er ingen redning. Og så sa han også det at selv om man skulle komme til en ordning i Europa og EU, hvor da de på en måte fant på en mekanisme som skulle på en måte tilføre landene likviditet og få en sentralstyrt finanspolitikk, da, for å si det slik, så sa han at dette vil ta lang tid. Det er ikke noe gjort over helgen, det er ikke noe som du får på mandag. Så jeg synes at det som kom i dag, det var forventet. Han er en veldig uavhengig sentralbanksjef, faglig sterk, gjør hva han vil, lar seg ikke pirke på. Og han sier rett ut at hvis ikke politikerne ordner opp, så kommer de til å drive videre. Det var svaret. Ellers på Oslo Børs? Ja, det skjedde jo noe på Oslo Børs da. Ja, det har det. For det første, så akkurat nå har jeg vært liksom borte et par dager, og så jeg det at Frontline faller jo 9% i dag, og ligger rundt 20 kroner. Og der får vi et nytt selskap, og den dealen har jeg ikke skjønt så veldig mye av faktisk. Jeg har bare skjønt at masse nye kontrakter og skib skal flytte over et nytt selskap som heter Frontline 2012, og så skal det bli noe rask, det gamle Frontline. Og da dette ble kjent for et par dager siden, så gikk jo Frontline-kursen til himmels. Og det var litt rart, for hele poenget var å redde det gamle Frontline fra å gå konkurs, men ikke mer heller. For all oppsiden lå på en måte i det nye selskapet. Nå har jeg lest at noen mener at det lå noe oppsiden igjen i det gamle selskapet. Det tror jeg ikke noe på. Redde fra konkurs og kanskje hindre at det måtte kjøres en ny emisjon over nyttår. Ja, men i alle fall at kursen slo veldig opp et par dager siden, synes jeg var merkelige greier. I dag falt igjen etter det. Men jeg har ikke sett på den balansen selv. Jeg har ikke sett den nye balansen i det gamle selskapet. Men jeg tror det at det som, for meg ser det som,
all oppside ligger i det nye selskapet det de skal satse på. Og det ligger igjen da et sånt gammelt vrakselskap, ser det som. Men noe forbehold så tror jeg det men I alle fall så har markedet også reagert I dag da, som om markedet tenker det samme. At det litt mystisk at begge selskapene skulle bli veldig gode, og at begge selskapene skulle ha da en oppgang I markedet. Og så analytiker Ole Stenhagen I SEB, enskilde, han var så ute etterpå. Han hadde et kursmål på aksjen på 4,40 kr før den nye dealen. På 4,40 kr? 4,40, og så hevet han til 5,95. Ja, det bra. Ja, det har jeg også gjort sannsynligvis. Men han har da sett det som jeg altså, da ser, altså det virker snort, markedets reaksjon var ganske snort. Og så ser vi også I dag at Statoil har vært opp hele dagen, mellom 1,5%. Til tross at oljeprisen glipper litt, men det det som redder børsen fra å falle mer, fordi at den veier så mye I indeksen, at den oppgangen der nok til å dra, eller holde børsen rundt null. Da. Og så ser vi det som litt merkeligere kanskje, at oljeserviceselskapene, både Sidrill, som en veldig sterk riggaksje, og som på en måte I siger, og Aker Solutions, begge de ned 2-3% I dag. DNB også ned 2,5%, og det skyldes jo, tror jeg da, nå det litt rot med DNB for tiden, men fordi det uro om egenkapitalkrav og evnen til å tåle stresstester og mye rart. Men banksektoren ikke god inntil vi får en avtale om gjelden I EU. Fordi at banker rundt om hele Europa sitter på store urealiserte tap på disse statsobligasjonene, og ingen vet hvor store tapene eller når de kommer og så videre, og da, så banksektoren under press inntil man får løst det der, og da blir DNB dratt med, jeg vil ikke si dragsuger, men de blir dratt med ned I hvert fall. Og I Aker Solutions har det vært kapitalmarkedsdag I dag, og da har de sikkert sagt veldig mye, og så... Ikke alt som har blitt like Nei, og normalt det slik, jeg var jo ikke der, men normalt det slik at på kapitalmarkedsdager, så de som har det, da har de veldig mye positivt å fortelle. Kursen pleier alltid å gå opp, men det åpenbart da Eriksen, som den midlertidige konsernsjefen, sagt et eller annet om at det aksjemarkedet noen rare greier, sånn, jeg får ikke helt det med meg. Og så har folk tenkt at oljeservice litt komplisert, men det et selskap som kjempevekst, får stadig nye kontrakter, drukner nye kontrakter. Men det I Brasil, og det I Nordsjøen, og det overalt, og du skal tjene penger. Det ikke så litt å kalkulere heller. Altså, hvis du skulle ta en jobb på å bygge 6000 rare rørkoblinger under en eller annen rig, det ikke så lett, så det lett å ta på penger også. Men jeg ser det at oljeservice litt ned, og ellers er det ganske uspennende på børsen. Da. Ja, I meta må vi ta med. Ja, vi har noen sånne små kuriositeter. Ja, kuriositetene for dere ta, ja. I meta, der har det kommet bud på 6 kroner, så aksjen opp 41%, litt mer enn det. Ja. De har fått det et selskap under Nordvestor 5 som har bytt på selskapet og vil ta hele selskapet. 6 kroner, det 40% under all time high. Cirka 200% over det laveste de siste 3 årene. Slik at det tror jeg et ganske ok bud. Og det jo blitt anbefalt også av styret. Men hva det selskapet verdt? Hva market capet? 570 millioner ja, før budet. Det såpass stort også. Så det omsetter for 1,5 milliard og tjener en 50-60 millioner, tenker jeg. Så. Og IG? Det ser ut som det jubeldag I dag. IG, men, ja, det gamle... Det spleis. Hva? Der har vi en spleis. Ja. Ja. Den aksjen har ligget og slått mellom 2 og 3 øre. Mm. Og så får du da 1-80 her, 1-80 spleis. Og det betyr at den har ligget og slått, hvis du skal ta overføre, da, mellom 1,60 og 2,40. 2,3 øre, ikke sant? Og nå ligger den på 2,07, så den ligger da midt I det der... Men det jo en sånn der tullaks med russiske prosenter. For den har jo ligget da på vinnerlisten en dag med 20% opp, og så en tapelist med 70% ned dagen etter og frem og tilbake. Det klarer ikke jeg å bry meg om, altså. Nei. Det hvertfall forklaringen til at den ligger på vinnerlisten I dag. Men hovedinntrykket I dag at det skjer veldig lite, fordi at, og det må man ha I bakhodet, at det skjer lite fordi det stor usikkerhet, og den usikkerheten ikke fjernet, og den kommer til å være der lenge. Og da det helt umulig å gå og si at nå markedet snudd, eller markedet lav priset, eller... Altså, det ikke mulig å gjøre det nå, når folk avventer sånn som man gjør I hele Europa, så avventer man, og så håper man at nå må... Altså, gode analytikere også sier at nå må det skje noe. For nå det dratt ut så lenge at liksom, vi får kanskje en løsning I morgen, og så blir man kanskje fristet til å gå inn I markedet, og få med seg oppgangen hvis da plutselig det går med en sånn svær løsning, en sånn kjempeløsning. Men en annen ting, som jeg har snakket om mange ganger, jeg vil bare nevne, det at den løsningen som jeg, den eneste jeg tror på, da, det mange som sier det, så det ikke spesielt at vi har funnet på det. Men det at, for å få løst all usikkerhet, det jo det at den europeiske sentralbanken på en måte lager en sånn euroobligasjon, hvor alle landene i euroen, 17 land, tar ansvar for all gjelden I alle land. Ja, for da slipper alle de som har dårlig budsjettpolitikk, og Hellas og Italien og sånt, da slipper de unna, slipper de å gjøre noe. Den eneste måten å få uro ned på, men I dag kom det også klare signaler fra da, både EU-hold og fra denne ECB-sjefen. Han sa at eurobond kan du bare glemme, altså. Så det kommer heller ikke, men de sannsynligvis den eneste løsningen. Alle økonomer jeg snakker med sier at det må komme noen eurobond, for da det ikke noe risiko for Hellas, Italien heller. Hvis alle 17 land tar ansvaret for gjelden til disse landene,
Da kan de bare utstede statsobligasjoner, og så kan de kjøpe seg hvem som helst, deg og meg og meg, eller Norge, oljefondet. Og så er det dekning i alle 17 land og økonomi. Det ramler ikke sammen, alt sammen. Men det er det klare signaler om at det kan de bare glemme. Og da lurer jeg på hva løsningen blir. Ja, det blir litt sånn USA. Ja, det kan du si. Ja, med 52 stater og alle hefter også. Altså, det et land med 320 millioner innbyggere. Ja, men staten er tross alt... Ja, men staten er tross alt...